du eller bare ta fatt på jobben du, som har krevet en del arbeid. Det var å innrømme at både 2 år tilbake, eller kanskje 3 år tilbake i tid, så hadde jeg aldri hørt om Tore Idsøe. Jeg hadde ikke hørt om Sola politistasjon. Jeg er bare født og oppvokst på Sola. Jeg synes jeg må innrømme det at det har dukket opp ting mer og mindre fortløpende, som jeg ikke har hatt peiling på. Heldigvis så kom jeg i kontakt med ekteparet Vigdil, som sitter der oppe, som er slekt med Tore Idsøe, som kunne fora meg med informasjon, og jeg lagde artikkelen om Sola politistasjon, og i de samtalene så dukket det opp ting om Tore, og jeg måtte stille spørsmålet, hvem er det? Og så rullet det på seg, og det viste seg at det var lagt en bok innen familie basert på brev som Tore hadde sendt hjem da han lå på sykeleie i Sverige og i Oslo, som de hadde lagt en bok ut av. Den fikk jeg låne. Jeg fikk altså tilgang til masse informasjon, og har lagt en artikkel i årets bok av, om Tore. Jeg skal ta noen, og som jeg sa til Tor Erik, at det tar kanskje litt lengre tid enn det som jeg hadde planlagt å begynne med, fordi at når jeg gikk gjennom nå senere i dag, så har jeg lagt for å lage et bilde av det som han opplevde. Jeg skal ha en kort innledning, og så går vi rett inn og tar tag i det som er omskrevet i brevene som han sendte igjen. Altså jeg tar ut direkte uttalelser fra ham. Og så går det en stund hvor Tore ikke fungerer lenger. Og da var det en av medfangene, de norske medfangene, som gikk inn og overtok og skrev resten fram til han ble begravet. Så det foreligger altså i en liten bok som er internt i familien. Skremmende lesning. For de av dere som har lest artiklene i årboka, så er dere sikkert enige med meg. Og når jeg holder på å utarbeide denne artiklen, så noen ganger så ble jeg sint. Jeg ble skuffet av hvordan tyskerne oppførte seg overfor fangene, og ble faktisk litt påvirket emosjonelt. Og så har det selvfølgelig gått noen måneder siden jeg lagde dette her, og tog det frem her for noen dager siden for å friske opp litt av det som jeg skal presentere i dag, og sa til kona i går, jøss bevares, jeg blir faktisk påvirket nok en gang av dette. Sterke opplevelser. Men Tore som ble arrestert 12. november 1942, ble begravet 10. november 1945, altså nesten på dagen, 3 år etter at han ble tatt, så døde han. Han opplevde situasjonen den dagen, 12. november 1942, at det er en bil på vei fra Stavanger ut mot ham, mot der som han bor. Og jeg har hørt av folk som kjenner til at den bilen stoppte underveis og spurte hvor er det han bor henne. Og de visste tilfeldigvis hvor han bodde, og de kjørte da rett inn i enden av Grannestøtten og kjører mot byen. Det siste huset på venstre side, det er barndomshjemmet hans. Jeg skal vise et annet bilde og ga det etterpå. Men jernhæler trampe i gangene, i trappene. En uhyggefølelse, vil jeg tro, i den tiden. Vi husker på det at dette er inn i 42, langt inn i 42, og krigen har vært i stort sett. Folk vet hva som skjer når de hører den lyden der. Skremmende. Men han ble tatt. Han var på seng og leste Bibelen, ifølge det som han selv har beskrevet, og ble fengslet, sendt til Stavanger. Ble arrestert og fengslet. Ble verdens der en stund da.
Tore, han kom i sammen med de som ble omtalt som NN-fanger. Altså natt og nebel, altså natt og tåke, som det blir på norsk. Det var altså folk som ble arrestert på politisk grunnlag, som ble plassert i leirer i Tyskland, og de skulle bare forsvinne. Altså ut i natt og ut i tåke. Det skulle ikke være noe ting som kunne spores tilbake på dem. Og av de av de 500 nordmenn som ble arrestert med dette grunnlaget, så omkom halvdelen cirka. Det betyr at Tore var blant de heldige som kom hjem, men var uheldig fordi at han ble skikkelig syk og døde til slutt. Måten de kom hjem på, det var jo med de hvite bussene. Jeg skal komme litt mer tilbake til disse forholdene. Han ble sendt fra Stavanger til Grini. Grini som var en interneringsleir. Opprinnelig så var det et kvinnefengsel som var bygd ferdig i 1938, eller nesten ferdig. Og allerede 24. april så ble det tatt i bruk som interneringsleir for nordmenn. Og det var den største leiren i Norge. Se på dette bildet her. Det ble tatt av fotograf Haraldsen i Stavanger Aftenblad. Altså han gikk og tok en god del bilder som han tok med seg over til Sverige. Han flyktet og var spion i ordets rette betydning. Og dere ser der som det står Sola politistasjon til høyre. Der er det Tore har sitt oppgave fra. Og der er det de bor. De unge var vel der oppe nå i dag. Og det eneste de har gjort, de tok og lufta huset av grunnmuren og flytta det litt inn i det. Det var noen bilder av i Solabladet her for noen år siden. Men her ser dere hvor nøyaktig Haraldsen har vært, som var en XU-agent, litt spesiell type, som foregikk på fjerneplasser rundt om i landet. Men tanken var det at han skulle ta med seg informasjon som kunne brukes av motstandsfolk og av de som skulle prøve å frigjøre Norge. Underveis i mitt arbeid av dette her, så kom jeg over eller ble gjort oppmerksom på av nå avdøde Britt Hansen på at «Hallo Tore Idsø, der er klokka som ringer». Så viser jeg at hun og en fra Tananger hadde gjennomført et intervju av søster til Tore, Turid Mæland. Hun ble blant annet spurt om hun visste hvem som hadde angitt Tore for det arbeidet han gjorde. Hva var det han gjorde for noe? Han gjorde noe så forferdelig. Han lytta på London under krigen. Han var med og lagde illegale aviser og distribuerte dem. Og det var jo egentlig nok grunnlag til å ta liv av folk. Det var for det som var holdningen blant en del av nazisterne, de norske nazisterne og tyskerne. Hun ble altså spurt om, vet du hvem det var som anga Tore? Ja, jeg vet det. Ja, vil du si navnet på han eller hvem det var? Nei, han var en nazist fra Stavanger som ble tatt av dage under krigen. Og jeg ser ingen grunn til å komme på noen navn. Altså, det var kjempevært. Og den kan jeg forstå og ta litt respekt for. Men det var sikkert de som ikke ville gå fornøyd med det. Og så kan vi si det at dette med NN-fanger Tore Idsø, han kommer seg inn under noe som Hitler bestemte et dekret som han vedtok i 7. desember 41, og det var jo tanke på at politiske fanger fra Norge, Nederland, Belgia og Frankrike skulle gå inn i dette NN-systemet. Han var som sagt en tur innom Grini noen måneder. Han ble sendt til Nassweiler, som ligger ikke så langt fra Strasbourg i Frankrike. Den eneste nazistiske fangeleiren utenom de som etablerte i Polen og Tyskland, man tror den eneste i Frankrike.
De hadde nok en god del andre, men det var den eneste i Frankrike. Den nederste linjen der sier noe om at holdningen var at de skulle utsettet for hardt arbeid, dårlig forhold, uten at slektinger eller andre fikk rede på deres skjebne. De skulle bare forsvinne. Forferdelige folk. Natzweiler er i hovedsak en arbeidsleir, men det var også et gasskammer. Det skal vi se et bilde til senere om. Av denne. Og det hadde et krematorium, sånn at dette fungerte på, etter tyskernes ønske, på en tilfredsstillende måte. Men det var altså hardt arbeid, mangelfull næring og mishandling av SS-vaktene. De resulterte i at 25.000 omkom i den leiren. Og som jeg sa, 500 norske, halvdelen omkom. Eller sagt på en annen måte, halvdelen overlevde. Det som var litt moro å lese underveis i dette her, det var at det var det var nesten alle samfunnslag av Tyskland i Tyskland hadde en eller annen som var innom Auschwitz, Neidachau, på et eller annet tidspunkt. Og en liten sånn jingle som gikk rundt i den tiden der, det var kjære Gud, gjør meg dum, så jeg kanskje ikke kommer til Krakow. Altså, de fikk lage litt humor mot dette her. Det var mange personer som ble plassert der av Tyskland og selv. Etter hvert ble det mer og mer en konsentrasjonsleir. Og det var den leiren som var lengst i drift av naziregimet. Ja, etter Kristallnatten så ble 30.000 mannlige jødiske borgere også deportert til Krakow. Så det var mye styggedom i dette her. Men historien som Tore selv forteller, den startet her. Den startet med at han forteller at den dagen de gikk ombord på Monte Rosa, han var ikke med på de to første båtene som gikk med jøder til Tyskland, men det var med noen også i denne her. Men det var hovedsakelig nordmenn som var ombord på båten der. Stille oktobernatt, månen spilte seg i vannet, og det var som en lys og lyse dagen. Vi gikk ned på første dekkakter, og nå var det blitt overnatt til, vi var blitt overnatt til hver natt. De hadde bra mat ombord. Båten ble sakte ut fjorden, og jeg stod opp og så på de gamle kjente steder i Oslofjorden forsvinne. Det var alle var med i beveget, og det ble ikke sagt mye. Og det er ikke rart. Det var ikke tid for kommentar utover det som lyfte. Og da er jeg litt usikker på dette som kommer som en fortløpende tekst, er tatt ut av det som Tore har skrevet i disse brevene som er sendt hjem, som boken ble lagt til slutt av. Men hvis dere får jeg får ikke lese alt, men jeg skal kommentere det på en måte. Jeg har vært usikker på hvordan jeg skulle angripe det der, men jeg får høre på en fornuftig måte å kommentere det litt. Det at det ikke skjedde noe den første dagen og dagen etter, det var kanskje ikke så uventet, men de hadde nok sine tanker rundt dette her. De hadde nok sine følelser som sikkert svingte imot det, og usikkerheten om hva dette ville bringe. Det som bør kommentere at det var det at det at det glittret og tindret, det var lys på den ene siden når de gikk nedover i Storebeltområdet. Det var jo Sverige som ikke var i krig, som hadde lys. Alt var på normal. Og så ble på andre siden mot Danmark, så var det svart, det var mørkt. Det var tydelig at det her var ikke ok tilstander. Og Tore han sier det at jeg stod og så på dette her og tenkte krig, fred, godt bevis eller et godt eksempel på dette her. Og så var det en sang som dukte opp i tankene til Tore som er nok kjent for de aller, aller fleste av dere som er her. Da lyste det tennes der hjemme. De var nå på vei til Stettin,
Hvor langt de var kommet, det hadde ikke de peiling på, for de klarte ikke å få den typen informasjon ifra seg. Plutselig sier sirenen. Og hva var det som var i ferd med å skje? Jo, det var en tysker som var arrestert i Norge, som prøvde å hoppe på sjøen og svømme inn til Sverige. Han ble tatt, han ble lagt i håndjern, og det ble mye strengere forhold etter at han ble tatt. Ikke så positivt. Da de da kom til Stettin, så marsjerte de opp til fengsel, og ble himmelfallende av tilrop fra ungdom, tysk ungdom, eller barn på 10-12 år. Står på fortauet der og spytter på dem, og sier at skyt dem, de skal jo skyte seg likevel. Du vel. De ble plassert inn i et kvinnefengsel. De var delt i to grupper, med 67, på en på 67 og en på 13. Og Tore var blant den gruppen på 13, og den gruppen fulgte hverandre nok så langt ulevet i den transporten, som de slutt endte opp i Frankrike. Det som var litt moro, det var jo at hun som var leder for kvinnefengselet, det var aldri sett noen mann før. Så hun var jo voldsomt interessert i å finne ut hva det var for noe, at de hadde aldri sett noen sånne fanger før, som var anstendige, de hadde sovet på, de hadde ryggsekk, og så hadde de noen forferdelser til langt hår. Jeg trodde det var vår ungdom som hadde langt hår i den tiden. Men allikevel, hun var begeistret for dette, for de var nemlig de første på dette stedet. De reiste videre fra Stettin til en by som heter Posen, som er en by i Polen. På meg virker det som kart, ikke har vært i begge linjer fra A til B, fra altså Oslo til fangelegene i Frankrike. Men det har vært litt inn i Polen, og så inn i Tyskland igjen, for så å komme videre til Frankrike. Det som var en skrekkelig opplevelse underveis i dette, det var jo dette som gikk på de kvinnelige fangene. Mødre med små barn på fanget, piker og 20 år gamle kvinner. Altså det var en bredt sammensatt kvinnegruppe. Og det som han reagerte på, det var jo at det var altså synd på dem. For de ble jo ikke godt behandlet, de heller. Jeg kan skrive at de har ikke sett ham, og minst ligger lenge siden de er bak der og vasker seg, altså ustelt. Og så kan man selv tenke seg hva som ligger bak der. Etter at han kom hjem, så sa han at jeg forstår nå bedre i dag hva situasjonen de var i, bedre enn den gangen. Og de kom blant annet til Danzig og ble hentet av en politibil, og kjørte opp til fengsel. Når de kom inn i fengselet, så var politimesteren den som tok kontakt med dem for å se på disse her nye komne fangene. Han stoppte og spurte litt og gravte på å finne ut hvor de var ifra, men det samme hatt at det var nordmenn, så forsvant han og fikk tak i en tysk politimann som snakket et perfekt svensk, iallfall godt svensk. Og det var jo litt greit for de å kunne få den typen informasjon på svensk i stedet for Rådhus. Og han fikk litt nærmere kontakt med en lektor fra Bergen, og de ble kastet inn i en celle med andre kriminelle fanger. Men heldigvis så ble de tatt ut derfor et stund. Hvor beskjed var det de to norveger, Braus, altså kom dere ut, og ble plassert i et litt annet forhold. Og de fikk noe beskjed om at de kunne ligge på gulvet i denne her fengselet. Men før de kom så langt, så erfarte de det at det var ikke så galt å være her i dette området her. De kunne gå rundt og kytte på de andre som var der. Det som skremte de, det var det at det var en russisk GPU, en forløper til KGB, altså dette russiske hemmelige politiet,
Han hadde nok fått litt for mye av det som tyskerne kunne gjøre. Altså, han løp rundt i celler og hylte og steg, og det er klart at han hadde nok vikt død på andre asylstedet. Og lang tid etterpå så sier han også at jeg kan se for meg og høre hylet og hans fremdeles. Altså, det var gjort et voldsomt sterkt inntrykk på ham. De var i byen Posen i 10 dager før de dro videre. En liten by som jeg ikke hadde hørt noen ting om. Det de konstaterte det var at det her fikk de nye celler, altså det var et helt nytt anlegg, og så skrøyde han brød. Og det er noe som går igjen svært ofte, det er maten. Selvfølgelig er maten, og det er så redusert det de har fått, at de berømmer maten, om det er brød eller om det er andre ting, så roser de dette her. Minner om kneip. De kom til denne her byen Posen klokka 5 tidlig kveld. Og det smakte godt å komme ut fra små celler som de hadde vært i når de kjørte i toget. De ble da hentet og kjørt opp til fengselet, og overraskelsen var stor. De ble faktisk ført ned til et bad. Et bad som har smakt, herlig ettersom vi ikke hadde hatt, denne havreturen. Og så var det litt rart å kunne se de andre fanger i den tilstanden i stedet for. Så blir jeg reist ned oppe. Når de da hadde vært der cirka en uke, så gikk det plutselig av flyene. Og de ble stående på stasjonen som de skulle reise videre med i 2 timer på grunn av det. De ble ikke tatt med inn i noen plass for å beskyttes. Altså, det er bare å fange, det er ikke noe bry seg om. Så ble de ført opp til et fengsel som egentlig var i gamle bøller. Og politiet de skrek og de sperket og slo, sånn at det var ingen tvil om at det nå er det alvor. Det er ikke noen kjære ord her, altså. Det er bare å adlyde og nærmest gjøre det før de kom med ordre nok. Men de fikk lov å beholde soveposene sine som de hadde tatt med seg fra Norge, pluss at de hadde en del andre ting også, som de hadde fått lov å ta med seg ned med. Det er litt av den tilstanden de har vært ute for. I den ene kroken stod det en liter tønne uten lokk som tjente som et toalett. Og det som ikke kunne holdes opp i den, det var døve. Det var store sprekker i gulvet på dette her, og det var ingen ventilasjon, og luften var forferdelig. Du verden for en tilstand. Snakk om å bryte folk ned. I tillegg så var det elendig mat. Et stykke brød til frokost, 2 poteter og en skje til kål til middag og et stykke brød til kvelds. Men vi hadde mange plager, blant annet utøye, som kommer til å bli verre og verre etter hver som de gjør på. Når det var alle sorter representert i form av disse vektdyr og lys og alt dette her. Det var så mye av disse beboerne som at vi kunne se at både lopper og lys de kunne spasere på gulvet. Og de som hadde vært i det fengslet i stund, de var så fulle av lopper at de satt og knekte på disse her hele dagen. Fulltidsgeskjeft, altså. Men jeg skal hilse og si seg et ordet at etter hvert om tid og jeg så ble vi gjerne flinke med også. Vi klarte å ta knekke på mange løper med dere. De rene ekspertene. Han lektoren som han kom i lag med her litt tidligere, han sa det at hvis jeg kommer ifra dette her med liv i behold, så skal jeg skrive en bok, Mein Kampf. Altså hans kamp mot lys og lopper og alt dette her. Altså han følte det var virkelig grunnlag for å gjøre dette her. Dessverre så dør han en tid etterpå. Men det ble konstatert at det var ikke bare norske fanger eller tyske kriminelle, det var mange nasjonaliteter.
Men forholdet mellom herrefolk og de andre, det var ikke bra. Altså, tyske kriminelle var ikke godt ansett blant de andre fangene. En av de tyske fangene, han så en russer som gjorde en liten tabbe og klagte til vakten. Noe som resulterte i at den russeren der, han fikk seg en alvorlig omgang. Altså, det skulle ikke mer til. Ikke å bisle på hverandre. Han gikk hverandre. Og så hadde han noe mer å fortelle, og det endte med at rommet som de var i, det ble delt. Hvor noen fanger var på den ene siden, som var tyskerne, og så ville de slutt ha lommene med over. Men det var en baktank i dette her også. Det var fordi at nordmennene hadde noen gode temaer som kanskje de gjorde for like lille grann under. Altså, det var en bevisst handling. Jeg har jo hørt at de som var i den typen fengsler, de fikk lett noen forskjellige typer sår. Og når du ikke hadde hverken medisiner eller noen behandler dette her med, så kunne det utvikles til å bli skikkelig alvorlige saker. Og den beste vennen han hadde blant disse her, han fikk skikkelig sårfeber av disse her sårene som var blitt påført på grunn av Gestapo behandlet de sår umenneskelige. Og så står det, sårene var 8 måneder gamle, og de hadde ikke godt, og materien rann stadig ut av dem. Det er da jeg føler at jeg begynner å tenke, hvor i all verden er den menneskeheten i dette her? Hva finnes det ikke? De hadde fått tak i litt salve og bandasje mot rivning, men såret var altså så store at han hadde brukt opp dette her. Hva måtte de gjøre da? De måtte begynne å rive opp skjortene sine, altså i biter for å bruke det som bandasje. Dette kom i tillegg til at sulteknager de, stønninger og smerte, alt dette med skriker fra de syke, var noe som gjorde at det var ikke den gode søvnen de fikk, hvis de fikk sove og rode. Underveis i dette her så fikk de et lille tips fra vaktene, at kanskje de skulle hamne i Frankfurt am Main, at de var på vei mot en ting, og det var da et litt positivt omtale av at det kunne være en grei plass. Men uansett så var de voldsomt glade for at de skulle reise vekk fra den plassen de var på. Han hadde en god kamerat fra Flekkefjord. Han som hadde disse sårene. Og det ble verre og verre med han. Han kunne ikke sitte eller ligge på ryggen, han måtte ligge på siden. Og det verste var jo at det begynte å minke på disse skjortebandasjene også. Det var ikke uendelig av det heller. Men uansett, humøret, livsgnisten, den hadde han. På tross av disse her tingene som var det. Da de da kom til Frankfurt am Main, så registrerte de umiddelbart at politiet var ikke så verst der. Der er forskjell på de, selvfølgelig er det forskjell på tysk politi og tyske soldater og sånt og andre, men dette var positivt å registrere. De kikket på oss og så i en politibil opp til fengselet. Beliggenheten var litt merkelig hva i all verden dette her for noe. Men de fikk ta med seg tingene inn, og når de da kom inn så de at det var jo en kirke. Altså, et fengsel i en kirke. Hva er dette her for noe? Hadde de avviklet alt som heter religiøs aktivitet, så de brukte alle kirkene som fengsel mot dem i Tyskland, var spørsmål som ble stilt. Men tingene var det at de var noe jeg så med, og et fange der som organiserte dette her, han fikk noe beskjed om at det var 13 nordmenn som skulle ha sikker. Og en klynge med seg så stor plass, og det ble anvist til de. Så de fikk en relativt grei plass i de der kirken. Det som de kunne erkjenne, at de var ikke alene i dette fengselet heller, det var andre
fanger også. Og mange av dem var nylig arresterte, og de kunne komme med informasjon, altså nyheter, i den grad jeg klarte å få tak i nyheter. Med andre ord, det var mye å fortelle. Og hver en av de som var syke, de fikk utlevert et termometer morgen og kveld, og fikk ligge faktisk litt lenger når du hadde feber. To-tre dager etter at flekkefjøringen så var jeg altså syk, at jeg bestemte for å spørre til lege. Tiltroen til å få legebehandling i en tysk fangeleir var vel ikke så stor. Men vakten var velvillig, så han organiserte her og fikk sendt beskjed videre. Og dagen etterpå så fikk de faktisk beskjed om at jo da, legen han kommer, men pass på at alt er i orden når legen kommer. Og der møtte legen opp i sammen med en mengde politifolk. Og sykdommene som legene i Tyskland heftet seg med, det var utvendige sår. Og kunne de ikke helbrede dem, så kan de iallfall si at det var det som var dødsårsaken. Hadde de innvortes problemer, så var det lite og ingenting de kunne gjøre. Han, flekkefjæringen, han fikk faktisk lov til å bli sendt av gårde til et fangelasarett, så de tok farvel med han, men de hadde ikke store forhåpninger om at de fikk se han igjen. Den kvelden Tore la seg, så følte han seg at han var ikke helt i form. Han fikk målt feberen under armen, og den var 9,32. 9,32 under armen, det var ganske heftig for en voksen person, skulle jeg tro. Han fikk da på samme måte som andre, som hadde feber og lov å ligge, selv sykdommen var heldigvis forbigående karakter, og maten var bra. Etter tre dagers opphold der, så var det utgjent. Der ser dere at maten var bra, der kommer det igjen dette her som går igjen i mye av det som jeg har lest, som Tore har skrevet. Og nå kommer han nok en gang. Dette fengselet som de var i, det var i utkanten av den byen de var i, det så ikke så verst ut. Og med noen av de celler som var faktisk noe av det fineste som Tore hadde sett. Tenk dere, linoleum på gulvet, vannklosett, speil, frisk luft, rent tak og vegger. I verden. Etter en stund så ble en uke åpnet, og en porsjon tykk potetvelling ble servert. Den middagen var så god at han aldri ville glemme den. Det var vel den beste middagen man hadde spist siden det ble tatt. Vellingen bestod av poteter, buljong og krydder og sånt. Altså det høres nesten ikke ut som at det er en av den typen fangeleir. Av de som var inne, så var det to franskmenn som var med på en prat med dem. De hadde mye å prate om, og de var voldsomt interessert i å snakke med nordmennene. Og i løpet av den tiden der, så ble det også sagt at de hadde gymnastikk. Igjen tilbake til det som var i et fangeleir. Jeg hadde ikke forbundet et fangeleir av den kategorien som tyskerne hadde, at de fikk lov å ha gymnastikk. Men uansett, etterpå så fikk de beskjed om at de skulle gi mer papirposer. Men så manglet de råstoff, og det ble ikke noe avlivningen. Men her også var på rasjonene til kvelds, og vi fikk 3-4 poteter hver. Altså, det virker som at i startfasen her, så er det tålig bra med mat. Og da står i slutten, altså middagen var liksom like så god som potetvelgende mannen, bare han bestod av gulrøtter. Ok. De er nå kommet til Frankrike. De er kommet til et lite sted som heter Ratau, som ligger et lite stykke inn i Frankrike. Vogeserne, altså ikke så langt ifra Strasbourg, tog 5,5 mil ifra Strasbourg for å ta et mer kjent bestemmelsessted.
Og beskjeden var klar, nå er vi kommet til bestemmelsestedet. Og i dette her så kom der SS-soldater, og fikk de virkelig prøve litt av hva dette var for noe. De ble møtt med hunder som gjødde, soldater som spente og sto, og det var klart tale om at her var det ikke noe kjærebo lenger. De ble slengt inn i en politibil i en sånn fart at de nærmest lå og sto over hverandre. Altså, det var ikke noe hensyn om det. Her var det bare å stue inn. Og tyskerne her, de var flinke å stue. Jeg skulle bare hatt i brislingssesongen, sier Tore. Da hadde de sikkert noe super til å ha en legasjon. Ja, det er jo litt humoristisk godt da. De stod seg selvfølgelig for mange, og de så at det var så mye bagasje de hadde med seg. Og vi skulle inn i bilene de, i tillegg til at det var de selv som skulle transportere seg. Men når de da hadde... Det var antallet så mye lasten i bilen at bakken oppe ved det selve leiren var så dratt at bilen gikk varme, litt spesielt. Men de måtte da gå ut av bilen, sånn at de kunne avlaste. De ble møtt av en port som ser slik ut. Natsweiler Struthof var under 2. verdenskrig, en tysk konsentrasjonsleir, og ligger i regionen Alsaker, som er ca. 50 km sør for Stavanger. Den eneste leiren som var på fransk territorium, som jeg nevnte tidligere. Det var ikke snø i lavlandet der de kom ifra, men etter hvert som de kom høyere opp, så var det faktisk en del snø. Og etter 3 kvarters kjøring fra der som tog hadde stanset til der de skulle, så var de ved leiren. Han ble lukket opp og inn igjen, og der var SS-vakter igjen. Lukket opp og skreit altså, som vanlig, altså. Den som var først til å gå ut av bilen, han lydde jo å komme seg ut av bilen. Men han var ikke kommet langt før han fikk seg en skikkelig utsikt, så han lå og strella på bakken der. Hvorfor det? Jo, fordi at når du møter SS-offiser, så skulle du alltid ha humor av. Og dette visste jo ikke de før de fikk denne opplevelsen. De marsjerte et stykke oppover mot det de skulle være, og snøen rakte anklene, det blåste, og det var kaldt. Og jeg regner med at det var ikke så kjekt å være i det området med nesten full vinter, og SS som jagte deg, og sjeferhunder som gikk dem og stod så glefsa i hele landet dine. De måtte legge frem det de hadde for tyskerne. SS-vaktene de gikk gjennom dette her, og det var en av tyskerne som likte godt noen skinnhandsker, som han måtte prøve dem, og så puttet han dem tilbake i den sekken. Og det skal ikke forundre meg å si at Tore, at han tok vare på de når han hadde anledning. Med andre ord, at de stjal fra de og nærmest tok. Og det gjorde de på andre ting også. Og så fikk de et nummer, og de fikk en rød vinkel, og så bar de inn i rom nummer 3. Og dette endret meg helt nakne. Vi ble klippt snøet, og hver hårflekk på kroppen ble barbert av. Så sa jeg til deg at jeg skulle vise et bilde av en av krematoriene, eller ungene, som de hadde levet der. Og det som er et bilde av hva de holdt på med tyskerne, det er at 4 britiske motstandskvinner ble brent etter og blitt injisert med gift av nazisterne. Altså, de brukte de som testobjekter, sprøyta de fugler og veteraner for å finne hvordan de reagerte, og det holdt på lenge nok, og de ville ikke være halvdøve, eller kanskje de var døve, så var det bare etter jobben. Vekk med dem. De fikk klar beskjed at de var nå
De var politiske fanger, i tillegg så var de NN-fanger. Det var ikke tvil om hva slags behandling de skulle få i dette her. De var ikke førsterangsfanger, de var ikke annenrangs, men de var tredjerangsfanger. Det betyr at de fikk ikke lov til å skrive og sende brev hjem. Men det fikk de som var på nivå 2 og nivå 1. Men de var da politiske fanger som skulle nærmest ut i, ja, i intet. Ja, der står det. Det som Tore sier på den tredje der, at det ergers oss ikke så lite å høre disse mørke fangene, altså tyske fangene, som var med oss, som var over oss, av klassfanger og hadde både pakke og brev til adelse. Det ble også lagt vekt på at det var kriminelle, de skulle ha en grønn vinkel, og homoseksuelle, de skulle ha en lilla vinkel. Det betyr at de graderte de, og de merket de hva type fanger de var. Og så fikk de selvfølgelig nye klær når de kom til et fengsel. De fikk en runde hue, to trøyer, en vest, en skjorte, en underbukse, en ytterbukse, en finne til hver fot og et par trebåndsko med seilduk som overlever. Alt var både gammelt og slitt. Undertøy var bare lett sovertøy, men verst var det med føttene. Tore fikk et par med sko, men det var ulikt nummer. Det betyr at den ene foten, det begynte neglene å skape krøy relativt tidlig, og det er ikke mange dagene før man mistet mange på en dag. Så at det, her var det ting som ikke var så greit. De fikk utlevert pantøfler. Det er da de tøfler som de skulle bruke inne. Og i dette her så det var delt i to fløyer, og bord ble anvist oss der som vi spiser, og brødporsjonene ble delt ut. Med andre ord, her var det en struktur på det. Men de var trett, de var sultne, og brødet gikk ned på høykant. Med andre ord, en situasjon som de skulle oppleve på det tid og ofte. Klokka 20:30, så ble vi kommandert inn i sovesalen, og så var det som å røre i avgjørtur. Alle måtte legge klærne sine, klærtallet av, og legge dem på et bestemt sted. Og de fikk ordre, de norske, disse 13, om at de måtte vente til de andre hadde lagt seg. For det var forskjellige ting som de skulle få beskjed om. Sjefen gikk rundt med en gummislange. Og denne her brukte han til å dirigere farten med. Han slo med gummislangen, så kan vi selv tenke oss, hvis vi selv hadde fått et sånt slag. Og som han sier, Tore, slangen ble flittig brukt. De fikk utlevert nål og tråd, som de skulle bruke til sy på nummeret sine. De skulle ta den nummer og vinkel kopper i fattet. Den maler en lang stripe på buksepinnet og en rød L foran. Det betydde at på ryggen så måtte vi ha en K og en L på hver side, og det betydde at vi var i en konsentrasjonsrom. Sengetøyet var det nok så som så med. Ullteppene de var slitte, og vinduene stod på vidt gap, og det blåste. Det med andre ord, det var kaldt. Men på tross av kulden så var de så trøtte at de sovna likevel, og våkna ved at de ble brølt at de måtte komme seg opp. Og jeg glemmer ikke de harde, umenneskelige kommandoordene. De beit seg fast i vekse i Tore, så det altså måten det ble sagt på, det er vel det han reagerer. De var ubarmhjertige, og de var vonde. Og bakkesjefen, han gikk rundt oss og slo med den andre gommeslangen, og hørte at det falt noen slag både her og der, altså at det ble flittig brukt. Og han
Tore torte ikke noe annet enn at han rev av seg skjorta og full fart ut i vaskerommet. Og du kan godt se det at de hadde frøs i løpet hele natta. Og denne kalde avringen virker faktisk oppkvikkende, merkelig nok. Klærne kom på i en fart, og så var det da som rev opp, og bakkesjefen ble aldri fornøyd. Akkurat som den tiden vi var i militæret, når armeen redde opp køyene våre uten sammenheng for øvrig, men da hadde den befalsstolen å stå på. Da skulle du slippe en, var det en mynt altså, ned på plente, og så skulle du nesten kunne dabbe med det der. Fordi når dere har vært i militæret, så kjenner dere sikkert situasjonen. Men det er ingen tvil om at de måtte holde på med dette helt frem til de skulle ut på appellplassen. Når sjefen var i godlag, og det hendte faktisk av og til, så var det ikke noe ekstra slag av noen på noen. Den blokksjefen som de hadde sa andre at han var en tidligere offiser, SA-offiser, og var skikkelig brutal. I tillegg til 17 nordmenn, så var det 350 franskmenn. Og en franskmann som kom bort til meg, han snakket dansk. Han fortalte at han hadde vært 15 år i Danmark og blitt arrestert der. Og en belgier som snakket godt norsk, han fortalte at han hadde vært på Sola flyplass og hadde bodd i Sandnes. Og det var litt spesielt å møte den typen mennesker i dette. Og så var det appell om morgenen klokken 17:30, og så stod og ventet det klokken 17:30. Og så opp og skulle så vente. Det gikk igjen. Utrolig mye. Og så var det snakk om å dele de inn i arbeidsgrupper. De måtte være med å arbeide, og det var jo et slaveri som ikke var sant. De var nede i krematoriet. Sikkert ikke noen lystig opplevelse å gå ned i krematoriet, men å hente sekkene og bar det til det som de kaller for effektrommet. Disse klærne som de da hadde med seg, ble jo tatt ifra de og ble sendt til bombe her i Østrøk i Tyskland som frivillige gaver. Det som var verst når det gjaldt Tore, det var dette med fødene. De skoene som han hadde var ikke gode. Det var ikke strømper, han hadde kort underbukser. Og ofte en ytterbukser som rakk ned til midt på leggen. Så kan man selv tenke også, dette er vinter. Du er ute og arbeider på en vindfull, regnfull, kald plass. Og så kan man selv tenke også, helseproblemer, definitivt ja. Men dagene forløp på en eller annen måte. Og når de da kom til slutten av dagen, så spiste de med andakt. De trodde nesten ikke kviskret til hverandre. De var redde at de kunne komme og ødelegge den fine stolen som de hadde mellom slaget fra han som brukte gummislangen. I løpet av dagen så fikk de lov til å snakke litt med andre fanger. Det betyr at de kunne orientere seg om hvordan de skulle ligge, hvordan de skulle sove, og vi fikk da at det var to og to sammen, og at det var seks tepper. Det betyr at utgangspunktet var trolig bra. Men varmen, var det ikke noe sånn at den varmen de kunne få i sammen, ved å ligge to og to sammen, det var nesten det eneste de kunne få. Men de måtte vente til bakkesjefen, for de fikk ikke lov til å gjøre det. De lå med køyene inntil hverandre, og så da bakkesjefen hadde gått, så satte de dette sammen og lå med inntekt for andre når han da hadde gått. Og det er klart at det var varmere å ligge sånn enn å ligge for seg selv. Etter morgenstellet så var det full fart. Sånn var det alltid. Det var full fart. Altså det var ingen diskusjon i hele tatt om hvordan det skulle foregå. Men full fart, og så var det å vente og fryse. Etter at appellen var ferdig så var det da arbeidskommando for å komme inn i et arbeidssystem som vi fungerer. Og har Tore kommet inn i noe som heter lagerkommando. Arbeidet som han da ble satt til, det var skuffet snø. Og kom i sammen med andre nordmenn som han hadde vært sammen med på
tidlig. Og som jeg nevnte tidligere, skoene var ikke par. Den ene var mye mindre, og at jeg fikk nagsår, og at den lager falt av et noen dager. Etter en stund på formiddagen så fikk jeg uttelt to stykker brød hver. Det kaltes arbeidsporsjon, og smakte meget godt for våre tomme mager, men det var som en dråpe i havet. Da hadde det igjen dette med mat. Det var en lektor fra Bergen som nok ikke var vant med å være ute og fryse på den måten som de gjorde der. Han Tore observerte at han kunne stå helt stille i den herrekunnen med svetten biblet fram. Og altså han her med personlig syk. En av kollegaene, eller en av fangene, kollegaene til Tore, fulgte han til revieren, altså det lille sykehus innenfor området. Han ble lagt ned en gang, men så tok det en sånn negativ utgang, og det er han døde natt og som fulgte på det. Tore og de medfangene, altså, de registrerte at de var aldri trygge. Var du i en kommando, så kunne du risikere å bli satt litt oppført, og i tillegg at de gikk rundt og plagte deg, de sparket deg, de slo deg. Og brakkesjefen helt til slutt, altså, han hadde, altså det må være en skikkelig sadist dette her, hva var det han gjorde for noe? Han kunne gå inn og kontrollere helt på tampen de skulle legge seg, og så sjekke om de hadde rasket seg, eller om de var rene mellom tødene. Og så var han rundt og kjørte med gummislangen, og ja, han hadde en oppgave, en viktig oppgave, han kallet for lappenkontroll. Og det var det at for å kunne holde bedre kontroll på kulden, eller i hvert fall prøve å bygge litt mer rundt, så la de inn papir rundt ryggen eller tullet rundt leggen der, som andre ord, være med og kanskje ha det litt varmere. Og en sånn kontroll kunne være en time og av og til mer, mens de stod ute hele tiden. Han ble så lei av å høre det franske språket i den perioden, det var at han lovte seg selv at han skulle aldri lære fransk. Og så var han litt lurig også, Tore, fordi at han i løpet av denne perioden fant ut at det var ting han kunne gjøre. Kunne organisere to håndklær, altså et annet ord for å stjele, og det er ikke fint, men han gjorde det allikevel. Hva gjorde han med dette? Jo, for han frøs som en hund når han var der oppe, han måtte gjøre noe for å berge seg. Så han fikk tak i to håndklær som han festet på innsiden av hvert buksebein. Altså det var egentlig bare tøyfiller. Så man festet, og så prøvde han å skjule dem, fordi at når det var inspeksjon eller det var kontroll, så var det noe av det de så etter. Men han plasserte det på en spesiell måte som gjorde at han klarte å skjule det, og det hjelpte voldsomt godt for ham. Så han var voldsomt fornøyd med sine doble bukser, doble løgn, og det hjalp mot kulden. Men igjen, han var nervøs, spesielt begynner med, for at det kunne bli oppdaget og tatt ifra han. Og det ville jo vært katastrofe. Men det gikk det fint at han klarte å holde den skjult. Der som Tore var, da det var klarvær, så hadde han utsikt til et område med en fjelltårn, et stort tårn. Og det var reist til minne om harde kamper i 1916. Dette er i Frankrike, så det var en del av de trefningene der. Og det som Tore syntes var litt spesielt, det var det at det tok bare 3 dager for tyskerne å innta den festningen som tilsynelagene så sterkt ut. Og nede i dalen, der lå det en kirke i en liten landsby. Og han sier det at han var en kristen person, så dere kan kanskje huske, og når han ble tatt, så lå han på rommet hjemme på Grannes og leste i Bibelen mens
mens han hørte tramping på gulvet oppe. Han opplevde disse kirkeklokkene på en positiv måte, og disse stundene, sier han, at det ble som en hellig stund for meg. Det er naturen som nå holder andakt, klarte han å få tak i. Og den som en stund fikk ønske seg hjem blant folk som på kirkeveien skrider, var noe som han tenkte på. Nei, jeg skyver fra med den typen tanker, for her nytter det ikke hverken å ønske eller å lengte. Her må vi forholde oss etter at det her er med fanget. Det var ikke så greit å erfare dette her, for LN-fangerne, de var nederst på rangstigen av fangerne som tyskerne hadde. Den første julen i Tyskland. Ja, det ble jo jul der det er også. Det var ikke som folk gikk og ventet på at ja, det er jo jul, og det må jo være noe ekstra. Det må jo bli noe spesielt, fordi at tyskerne kan ikke være så umenneskelige at de ikke kan få til noe. Vel, på julen så hørte man at vi skal være fri første juledag. En andre juledag så var det full jobb igjen. Det eneste ekstra vi skulle få, det var jo 25 sigaretter, skrelte poteter, en pølsebit. Og pølsesigaretter ble betalt av vår konto. Hva lå der i det? Jo, når de reiste fra Norge, eller ble sendt fra Norge, så hadde de tatt med seg litt hermetikk og litt andre som de kunne bruke som byttemiddel. Og det gjorde de faktisk at de fikk litt ekstra. Men så var det en del tyske fangevokter som snittet å ta litt av dette. Så det ble redusert ganske kraftig enkelte ganger. Men han sier at han glemmer ikke den julaften. Nei, det kan jeg godt forstå. De prøvde å få til litt sang, men det var vanskelig. Rasjonene på julegården ble altså to poteter, en liten pølsebit, og jeg skal si at det smakte godt. Da har vi mat igjen for endte gang. Ikke så rart at de gjør det når de blir kjørt på den måten som vi har gjort. I løpet av denne her juleperioden så kom stuesjefen. Han hadde 10 par med strømper som skulle deles ut, og selvfølgelig alle var spente på hvem i verden er det som skal få disse her. Det var 350 fanger, og sjansene var små. Men Tore var faktisk en av de heldige som ble tatt ut, og som han sier, jeg gleder meg som en lite barn av å få disse her. At de klarte å føle noen julestemning kan det sikkert ikke bli så forundret av at det var ikke så mye av det. Men dagen gikk uten at det var noen julemus eller noe som glikket, og julen var over på et øyeblikk. Og så kommer det litt groteske ting inn i bildet. Tyskerne drev på med henging, og det var en person blant disse her som en SS-mann som de kalte for slakteren. Han for av gårde og hentet opp 2 personer som han hadde håndjern på, og var tilbake med dem, og han, at det som stod på den nederste linjen der, SS-mannen strålte, det var tydelig å si at han likte dette arbeidet. Fangene gikk med håndjern mens han holdt dem i kraken, og så hentet de. Tenk tilbake, dette er Tore sine egne ord. Annen juledag i 1943 i Natsveiland, så er det en av de norske fangene som blir bedt om, blir kommandert i sammen med 3 andre fanger til å lage en dobbeltgalge, eller 2 galger, så ut i forsamling skulle de ha en på hver side. Det var tydelig at de tyske ledere, eller de tyske hengerne, de skulle kose seg litt. Han nekta. Han ville ikke være med å lage noe sånt som kunne ta livet av hans medfanger.
Han hadde skikkelig store kvaler med det, så ble han tvunget til å være med over dette her, på tross av skamfølelsen og fornedrelsen over dette arbeidet her. Det lå langt inne for han å klare å gå det. Men så visste han at konsekvensene, hvis han ikke var med på det, så kunne det gå ut i varen. Kommandør Josef Kramer i denne her leiren, han hadde en appell til dem. Fanger, det er jul i dag, og derfor skal vi ha en feiring. De vil kanskje ikke få dere til å føre dere hensatt til skjønnhetens høyeste tinder, men det kan være en passe lærepenge til ettertanke. Jeg skal nemlig henge et par av deres lønner, og det skal dere vite. De vil lære meg en sann fryd å henge dere alle på samme måte. Jeg gidder ikke gjøre det i dag, det er for mye arbeid, men det kan skje når som helst. Du verden. Og der har vi, jeg har ikke funnet noen bilder av den dårlige galgen her, men en tegning som dere ser. Det som er litt spesielt, det er jo at hengingen skjer ikke sånn som det skal være forskriftsmessig. Galgen er for kort, i stedet for at fanghøyden skulle knekke nakken, så kveles fangene. Og det er et grusomt syn. Alle fangene ved alle henginger ble kommandert ut til å se på dette her. Og i tillegg, når Nyo var død, så ble fangene kommandert til å gå rundt galgo. Og de er faktisk ganske mange, så at de til slutt danner fem store ringer, altså det er snakk om noen tusen fanger. Og da sier Tore at ja, galgene ble vel egentlig juletreet for oss i 1943 i Landsveien. Fylt av akkurat. Men det var ingen som sang det jeg gjorde. Hvem var det som utførte hengingen? Det var ikke SS-folk og sånt, men det var tyskere. Det var kriminelle tyskere som var fanger, som gjorde jobben for dem. Skuespill annen juledag, det var det nok. Men tingen var det at julen gikk, og Tore fikk en ny arbeidsplass etter jul. En plass som de kalte for steinbrudd, et steinbrudd. De var 500 personer der, men ikke mer enn 100 mann med selve steinbruddet. Altså i den kommandoen var det ganske mange. De andre som ikke var interessert i dette, de var med og jobbet inne i haller og demonterte flymotorer. Og det som Tore gjorde, det var i denne kommandoen med stein og løfter. Og de hadde en arbeidsformat som de kalte for stuten. Og det var fordi at han brølte som en stut når han snakket. Og det var enkelte fordeler med å jobbe på denne plassen. De fikk suppe til middag, bedre ro i middagen, og da satt vi sammen med steinhoggerne i hallen, som han dro litt bedre arbeidsforhold. Gode, tviltom, men litt bedre enn det de var med. Og de fikk noen brødstykker som ble litt rettferdig fordelt, og tanken var egentlig at de fikk litt nærhet til for at de kunne utføre dette arbeidet. Så fikk de en seilduksfrakk slengt over seg når det var kaldt og det var regnvær, og det var det ofte i dette her. Seilduken var ypperlig, men det var ikke bare for den typen behandling de fikk, altså de som går rundt og slår og herjer med dem, var det faktisk som en god beskyttelse. En god beskyttelse var det at når de kom med enten slangen eller pinnen, så beskytta de til en viss grad. Positivt. Søndagene var fast klippe- og barberingsdag. Og når vi leser at
Det var jo en tortur, for både såpe og kniver, det var dårlige ideer. Men middagene var for så vidt greit i den arbeidskommando som jeg var i. De fikk makaroni. Jeg glemmer aldri disse middagene. Det smaker som den beste julestek. Så dette så vi frem til hele uka. Med andre ord, mat igjen. En kveld så når de kom inn sammen med fangekameratene sine, så ble det sagt det at brakkesjefen, han skulle reise til fronten, Østfronten. Han hadde meldt seg til SS, og dette var faktisk den beste nyheten de hadde hatt på lenge, eller hatt på lenge. De ble så glade for dette at de jublet når de så han fikk utlevert reisetøyet. Så han var nok en person som ikke satte. En morgen Tore våkna, så kjente han at det var noe med brystet hans. Og når han reiste seg opp, så besvimte han. En kamerat av meg, han reiste opp og støttet meg. Og det var jo aldri noen anledning til å melde seg syk på dette tidspunktet. Før appellen, som alle måtte delta på, så besvimte han igjen. Og så var han så heldig at han ble skiftet ut med en som arbeidet i leiren. Og etter appellen så fikk han lov til å gå til dette såkalte sykehuset. Og legen som undersøkte meg ga meg 3 dagers perm. Hva vil 3 dagers perm si? Jo, at jeg måtte arbeide i veveriet. Det var 3 dagers perm. Og når han da kom ut av dette sykehuset, så traff han på lederen for dette veveriet. Og han ga han en lapp som legen hadde skrevet om at det var greit at han begynte i den kommandoen med veveriet. Og da sier han ja, og da forutsetter jeg at du begynner på denne skiftet. Og da sier hun ja, for det hadde han hørt mye skrøyt om, at det var en grei måte å jobbe på. Han ble da overført til en annen bakke, og etter appellen kl. 18 så var han dårlig igjen. Jeg hadde ikke spist maten, og før appellen var over så falt han om igjen. Med andre ord, her var det alvorlige greier for ham. Og denne gangen så våknet han ikke før han var på sykehuset. Han hadde da fått brysthinnebetennelse. Dette var den 13. januar 1944. Og når han var på dette sykehuset, så ble han oppmerksom på at det var en stalamann som var inne i det samme området. Men det var så stilt, det var fredelig, og de var 7 personer. Og jeg hadde ikke noen smerter og sovnet raskt. Brysthinnebetennelse, pleuritt, som det vel heter på det medisinske språket, var på høyre siden. Men de hadde ingen medisiner å gi. Med andre ord, den saken, de sa det ikke opp, de ikke var trener. Han ble lagt inn 3. januar 1944 og ble utskrevet 14. januar 1944. Han lå inne altså en god del dager, og han sa vel det at jeg skal prøve å kjempe meg gjennom dette her. Jeg vil ikke dø her, jeg vil hjem til mine kjente og kjære. Og etter de 2 første dagene så klarte han å få litt mat i seg. Med andre ord begynte han å få litt styrke igjen. Og til kvelds den 3. dagen så begynte det virkelig å gå framover. Sakte, ja. I veveriet så var det lite inspeksjon om natten, så det var mer fred og ro, og etter at de hadde fått litt rutine, så vevde de 10 meter glatt, som var minimum om natten. De var altså til å begynne med 40 mann i dette, men det økte noen 100 mann. Det betyr at det var stort behov for den type produkter som de lagde. De hadde en brakkesjef som hette Willy, og han var ikke verst, men de hadde også en nestkommander som også hette Willy. Og det var han som de hadde med å gjøre.
Han var svær til å skrike, men de gjør det fort å kjenne, og forstod straks at han ikke mente så mye med det. Han var faktisk blind. Han gikk med gult bind på armen, og dette var et tegn på det. Og for å kunne skjule seg litt av dette her, så hadde han alltid noen store briller. Alle som var i området der, de var syke, og alle sykdommer var representert, spesielt tuberkulose. Men han følte at det var en god utvikling for seg selv. Han ble bedre og bedre. Og i og med at han var en religiøs person, så tenkte han at Gud var god og holdt sitt løfte til når det var på det vanskeligste. Han var i 3 måneder i dette steinbruddet, så ble han oppløst, og jeg ble sendt tilbake til gamleplassen med steinbruddet hos hans studen. Studen var nesten ikke det kjenner igjen. Han hadde glemt. Han hadde ikke glemt å slå. Han var en skikkelig rådass, og han hadde brukt en spade på en annen nordmann og slått så kraftig at foten ble beinet knust. En norsk lege som var en medfanger, men han jobbet på det sykehuset, han gikk for oss å snakke med han studen. Og det resulterte i at studen han skulle hevne seg på disse her nordmennene da, fordi at han ville ikke ha det på seg å bli rettesatt av en norsk lege som var en fange, så han skulle hevne seg på disse her. Så når de skulle fordele arbeidet, så ga beskjed om at nordmennene de skulle blive her, og det ble de utsatt for ganske rått, rått arbeid. Ganske rått arbeid. Så, men etter hvert så roet han seg, og det ble bedre når han fikk dette litt på avstand. Så var det nok en hengning. Han likte ikke å prate så mye om hengning, fordi at det var ikke noe lystig forholdsregelse på noen som helst måte. Så han har nevnt en 2-3 hengninger, og dette er en som var litt spesielt da. Men, jeg vet ikke om det kan gå så mye detalj på dette her. Det som de reagerte på, det var faktisk det når kollegaer eller fange, venner, ble utsatt for tryging. Hvor de ble lagt over en benk som lå sånn, og så stod det kanskje 2 personer og bare slo og slo og slo til de svimte av. Så her var det alvorlige greier. Og så fikk de noe som de mente var hostesaft. Men det var så tynn at det var ingen helbredende virkning i dette her. En ung gutt som var til stede hver gang når denne ostesaft-typen ble delt ut. Han ble spurt hvorfor han stod og ventet for å få det. At det kan være at det er noen næring i det, sier han. Kanskje det var det. Og så begynner danske pakker å komme. De fikk faktisk inn pakker som var med mat. Det betyr at de fikk et forråd i tillegg til det som de fikk på selve kjøkkenet eller på spisebrakken. Og pakkene var på 8-10 kilo som ble delt på 4. Så det ble ikke så mye på hver, men allikevel det var noe som virkelig var bra. Og han hadde en god aften og resten til frokost. Og om natten så sto vi vakt til veskene så at de skulle skjele. For det forekom at de stjal fra hverandre. Men Røde Kors hadde fått hull på bullen, og da begynte å komme inn en del gode ting. Og så kom det en litt spesiell situasjon. Han delte seng eller køy med en fra Kristiansand, som rett nok døde senere. Han mente det var best å spise om morgenen, men han prøvde å gjemme rasjonen sin til da. Det var alltid vekke, rasjon var vekke, altså han var stjålet i løpet av natten. En kveld så fortalte han at han ville prøve noe nytt. Han ville ta brødskalken inn i sovesalen, binde et tau i den og binde den andre rundt halsen sin, så at han hadde den nok så nær seg. Om morgenen når han var våkna, så merket han at brødet var vekke. De hadde bare skåret av tauen hele dagen og forsynt seg av dette. Fangetransporter, stuving igjen,
Det var sigøynere i fangeleiren, og de ble utsatt for tortur til de grader, sånn som jødene ble. De ble eksperimentert med, men at kveldene allikevel så kunne de sitte og synge melankolske sanger, akkompagnert av musikkinstrumenter som de hadde laget. Og det var ingen tvil om at SS, de koste på dette her, og da det gikk som det måtte gå, så var det bare inn i ovnen med dem. Men den militære situasjonen i Frankrike, den begynte virkelig å, etter invasjonen, å komme til et punkt hvor det var litt panikk å spore hos SS-folk. De ble ikke slått på samme måte som tidligere, de ble ikke på noen til rett måte utsatt for de samme terroriseringene som de hadde hatt tidligere. Og Tore han fikk noe som de kalte for bedsjøgnålen, jeg vet ikke hva det er for noe, men det var stor hjelp som gjorde at han kunne få lov å ligge litt mellom appellene. Og han delte seng med en fra Lista. Føttene hans hadde hovnet mye opp, og det kom av en mangelsykdom i nyhet som påvirket at vannet gikk ned i føttene. Og han selv hadde store påser under øynene og noe så på føttene, som var flere måneder gammel. Og disse kunne ikke gå, for det var stadig vannbyder. Han prøvde å gjøre noe med dem, men det hjalp faktisk ikke. Så fikk de beskjed om at det kom en ny nordmann. Og hvem var det? Jo, det var han 13. mann på det tidspunktet de var 13, som ble sendt til feltlasarett, som da kom tilbake. Så han hadde låget faktisk på feltlasarett, han Flekkefjordingen, som nå kan man også stige igjen da. Men det var alt for mye fanger. På et tidspunkt så var det mangfoldige tusen. Det var ca. 3000 til begynner med. Det ble 3-4 ganger overbefolkning, definitivt. Etter mye om og med så klarte han å komme seg inn på sykehuset. Den 25.4.1944 så målte han temperatur 39,3 under armen, og det var nok til at han klarte å komme seg inn på sykehuset. En bergenser som han var sammen med, han en gammel fisker som sleit litt med forskjellige ting, han døde etter 14 dager etter at han flyttet ut av sykehuset. Han fikk god kontakt med ham her. Tore, han hadde også fått på det tidspunktet konstaterer tuberkulose. Og så sier han til sin overraskede, og så fikk vi noe som heter spinat. Grønne blader som kom i store biler som bare ble lagt på kjøkkenet og kjøkkengolvet, og det gikk varme i haugen. Og det både lukta vondt og smak vondt, men de lagde en grøt, en grønn grøt av dette her. Og det var ikke noe annet å gjøre enn å spise. Og det medførte at han ble dårlig i magen, og sikkert en god del av de andre også. Så den 15.9. så var han fremdeles ikke god i magen på grunn av dette. De kameraterne var friske. De satt i gang en kampanje internt til å samle en brød, slik at de kunne få litt ekstra de som var syke. Altså, de var veldedige på en grad som var bare fantastisk opplevelse, ja. Tuberkulose, dårlig mage, ja. Men han begynte også å få vondt i venstre hofte, som legen mente var rheumatisk, men det var ikke det. Det var faktisk det som hette spondylitt, det som han hadde fått konstatert tidligere. Det var fart i utviklingen i Frankrike, de allierte prøvde på, og panikken blant SS-folk og den tiltok, og i den fasen der så var det snakk om å få vekk noen av fangerne, og tyskerne de hev inn en del folk i lastebiler og kjørte de, for de skulle få de vekk derifra. Men de kjørte ikke langt, de kjørte det rett ned til Ålandet, og bare fort til Ålandet. Det gikk så hardt for seg. Noen ganger at de kunne nærmest se flammene i pipen opp.
De fikk beskjed plutselig en dag at de skulle komme seg vekk. De ble jo transportert ned til, ja, først må jeg si det, at de fikk utlevert en skjorte og underbukser, det var antrekket deres. En klassevann, altså poenget er at du måtte prøve å alliere deg med de tingene som kommer hver del når du kommer og går et stykke. De fikk laget, Tore fikk opptak i et unntrekke som han laget seg, og fikk hjelp av to mann til å støtte ham, så at han kom fram på den plassen som han skulle. Men da svarte han da også for øyne på Tore. De måtte ha proviant med seg på turen. De fikk utlevert brød, og så fikk de et pålegg som var i form av kjøttdeig, pålegg som kjøttdeig, ok. Det var salt, men det var ikke plaster, så jeg måtte gi det vekk. Og i bilen som kjørte oss vekk herifra, så var det å stue oss som Silje i Tuna. Og så ble det bråk. Tyskerne var periodisk helt ville å jamme seg i bilen når vi ble trukket på. De kjørte ca. 20 minutter til de kom til den stasjonen, og her var det skrik og skål fra SS-folk. Enkelte var helt rabiate. De ble slått, og de ble dratt bort, og tenk på dette, de var 30 personer, og alle bare i underbukser og skjorter. Og så hadde de dårlige mager, høy feber, og de gjorde bare for det der de lå. Tørsten var det verste. Så jeg skal. De hadde kommet til Dachau, og de var nesten halvdøde, alle mann av tørst og av stank. I den vogna så var det ingen lufting, det var innestengt lukt, og man kan tenke når man ikke er syke, bare dekker hele gulvet, så er det noe, altså, en situasjon som vi bare kan tenke oss om. Vi bare kan tenke oss om hva slags forhold de har gjort godt. Tore skriver det at han glemmer aldri det som de var utsatt for. Krakow skulle være en prima leir, så de var spent på hvordan det var. Og de fant seg jo til rette, og SS-folket, de begynte jo å bli litt mer menneskelige. Og han sier da at, ja, tenk, vi som var så syke, vi ble båret ut og lagt i en vogn. Og dette foregikk uten skrik og skrål fra SS. Det føltes mest som å komme i mors fang, etter all den ekstreme behandlingen som de var utsatt for. Og til slutt så sier han at han nøyd den herlige luften som var himmel for oss, som hadde ligget i dette gasskammeret der som de var. Dachau, her slutter egentlig det som Tore har skrevet igjen til sine. En norsk medfange som var med på transporten fra Nasver til Dachau, han skulle ta tak i dette her og beskrive situasjonen videre. Jeg skal gå litt fortere gjennom dette her, men det forløp ganske greit gjennom dette de kom på. Sykehuset var faktisk litt mer positivt i dette her enn det som de hadde opplevd tidligere, selvfølgelig. Og så begynte det svenske Røde Kors å komme med skikkelig hjelp i form av de hvite bussene. De hvite bussene som dere sikkert kjenner til, som var en aksjonleder av Folke Bernadotte på slutten av forventet skandinaver, dansker og nordmenn, som satt i tyske fengsler. Når Tore kom hjem, altså han kom jo først til Sverige og lå på et godt sykehus der. Han følte det var himmelsk å komme inn i et sykehus hvor du fikk skikkelig behandling av velvillig innstilt og omsorgsfulle personer. Og etter en stund der så ble han flyttet over til Oslo. Og etter en stund der så ble han flyttet over til Stavanger sykehus, og der var han da til han begynte. Men det ble satt inn en annonse i aviser
Han ble ønsket velkommen av gode venner i Misjonsforbundet, som han tilhørte før han ble tatt og sendt ut klar. Det som er faktum, det er at sykdommen har forverret seg, og Tore var innforstått med at det gikk bare den veien. Han hadde en liten periode hvor han ble bedre, men så forverret det seg. Og den nederste biten der, som dere ser, det er saksa ut ifra solabøgene nummer 4. Jeg har tatt ut derfor. Det er det som står om denne personen. Og da kan vi gå tilbake til at når du ikke har hørt om Tore før, du har snakket med familien eller andre som kjente det Tore, så er det det som står. Det står lite og ingenting. Men du kan søke på nettet, og så finner du masse informasjon. Og det har jeg gjort, og det redder man det. I Tore sin begravelse så ble det lagt denne her artiklet som dere ser. Fordi at dere sa bøkene, så kan dere gå inn og lese, for det er ganske interessant det som står både i den velkomstbiten og det som står i den artiklen der. Jeg vet ikke om jeg skal prøve å... Nei, jeg skal ikke gjøre det. Tore, han er begravd i en familie, jeg var på Egenes gravlund i Stavanger. Og jeg synes jo det var litt rart at han ble begravd der, og ikke på Sola, i hvert fall han bodde på Grannes. Men som sagt, en familiegrav som han ble begravd i. Avslutningsvis så vil jeg ta med den siste biten der. Jeg har jo informert, jeg har spurt en del personer om de har kjennskap til Tore, om de vet om et eller annet som jeg ikke kjenner til. Og da dukte det opp en ting. Når han lå på sykehuset i Stavanger, så ga Tore uttrykk for at han hadde så lyst til å se hjemstedet sitt igjen. Han hadde så lyst til å oppleve å komme hjem og se litt på nabolaget. Og da var det en organisasjon av noen naboer, familie, som tok han med på en kjøretur, og de kjørte opp og ned Grannesletta flere måneder. Dette visste naboene, de som bodde nær og de som bodde et stykke ifra, dette visste de om, så at de stilte opp og nærmest tok i honnør for Tore når de kjørte opp og ned. Og han som fortalte meg dette her, han sa at faren som var en av de gode kameraterne til Tore, han sa at det var en mektig opplevelse. En mektig opplevelse til en person som absolutt fortjente full honnør fra oss. Dette fortalte jeg til en annen person som bor på en av de andre gårdene på Randers, så sier det at ja, min far har fortalt akkurat det samme, og jeg kan være med og bekrefte at det var den opplevelsen vi satt igjen. Der vil jeg slutte av, og jeg har holdt på, ja, jeg er ikke så ofte lenge. Så, takk for meg.